Og vi går rett på sak. Åpne dører, vær så god. Jeg har en nabo fra India, og en som ifra Ghana, og en som også kom langveis fra. Hun stammer fra Mo i Rana. Selv er jeg en innfødt og innvitt patriot, men din nye nabo han vil jeg ta imot. Åsen kan vel låne vargang fra i Papegøya. Åpne blanka, åpne øre, åpne øya. Åsen kan vel låne vargang fra i Papegøya. Åpne blanka, åpne øre, åpne øya. Jeg har fått smake på lam i spinat, og høre om ukjente vaner. Og den blir bytt på eksotisk mat, som får ikke hold i fra Rana. Så kan vi diskutere musikk og religion, og la tanken brytes og unik tradisjon. Åsen kan vel låne farga fra i Papegøya. Åpne tanken, åpne døren. Smura, men folk av å skyte spår og tenke at andre kulturer er noe jeg aldri forstår. Skulle jeg være en flykting fra verden, en fange i isolat, et engstelig og først så lett å forføre mitt av fremmed hat. Nei, heller vil jeg høre kloke kongeord, og la folk få møtes på like fot her nord. Måsen kan vel låne på.